Da, Marius Lunde, må først og fremst gratulere med seier og avansement. Ja, tusen takk. Det er enda med 2-0, hvordan synes du gjør kampen da? Nei, det var... skal jeg si, så var det jo... De lå lavt, og vi hadde mye ball, så... Kom jo, første gang kom vi til mye sjanser å bli ledet mer enn 1-0 egentlig. Andre gang jeg litt svakere, synes jeg. Litt dårlig tempo og ja, litt lite presisjon, men vi styrer kampen og har god kontroll, så det viktigste er å vinne. Mathias Williamson skårer allerede etter 8 minutter. Blir det en slags sovepute at dette går veien? Nei, det er mer enn... Det er mer betryggende at man får 1-0 såpass tidlig enn at det er en sovepute. Vi hadde bestemt oss, selv om vi skulle få 1-0, at vi skulle fortsette å kjøre på. Men ja, det var ikke en fantastisk prestasjon, men... Nei. I første runde så mange som forventer mer enn bare 2-0 mot et tredjevisjonslag. Det gjør kanskje du og Rosenborg også? Ja, vi gjør jo egentlig det. Så, ja, hva skal jeg si? Det var ikke all verden av kampen, det var det ikke. Hvorfor blir det bare 2? Nei, grunnen til at det bare blir 2 er vel fordi vi ikke setter... Vi burde jo sagt flere av de sjansene vi hadde, men også er vi for upresise på siste tredjedel. Og, ja, sånn at det skaper vi færre gode muligheter enn vi burde. Men for din del, du får debuten, offisielle debut for Rosenborg. Det er morsomt det. Ja, jeg har ventet lenge på det, så det er godt å komme i gang. Det har vært 7 lange måneder nå, uten noen kamper, så det er godt å komme i gang. Så som så prestasjon. Du fikk jo en omgang mot Mosjøen i tredjevisjon, men det er vel ikke der du ønsker å være fremover? Nei, det er det ikke, så jeg får bare stå på. Trener godt, holder meg skadefri, så håper jeg får flere muligheter på høyden. I dag spalte du hele kampen sentralt på midtbanen. Det er en stor konkurranse. Hvordan ser du utfordringen? Nei, det er en stor utfordring. Så, som sagt, jeg må bare stå på og gjøre det jeg kan. Din første 90 minutter nå, hvordan føles kroppen? Jeg ble sliten, liksom, så jeg merker at det er lenge siden, så jeg trenger noe... Jeg trenger noen uker og trenger flere kamper for å komme i ordentlig matchform. Ja. Hva tror du at du kommer i toppform? Det er vanskelig å si, men det gikk ikke så alt for lang tid, håper jeg. Men jeg har vært lenge ute, så jeg trenger litt tid, tror jeg. Mm. Og snart kommer kanskje tippeliga debuten for Rosenborg? Det håper jeg. Tusen takk og lykke til. Takk.